Hver gang vi møtes er programmet der vi følger 7 av Norges største artister når de flytter sammen en sensommeruke i Våler utenfor Moss. I dag er det Simone Eriksrud som er hedersgjest. Dette må bare bli bra. Hvem er sånn til å se Lars i den her? Nå er jeg litt nervøs, altså. Nå tar jeg og finner det andre og gir deg den. Jeg vet hva. Alexander, han sov så godt i sted at han bare... lille mann får lov til å sove i dag. Rett før lunsjen, før jeg føler at det virkelig braker løst, så vil jeg kalle det litt sånn standard Simone-modus. En del er vanskremt, og en annen del er bare glede seg som en unge. Jeg er litt nervøs for hvordan jeg kommer til å reagere når disse her folka som jeg ser opp til og beundrer, sånn, når jeg ser meg inn i øynene mine og sier navnet mitt. Det blir første bøygen. Velkommen til bord. Som jævla, ja. Det er bra, altså. Høyre sin. Hvordan var det med? Ja, så fint med nøkkel. Det var liksom, det var noen vibber der, og han var helt sånn super tafatt. Og det var jo jeg også, for jeg var jo egentlig sammen med noen, og jeg er ikke en lusketusker. Men vet du hva, jeg må bare ha med den jakka, for jeg kjente jeg ble litt sånn... I hvert fall så dro jeg tilbake til Oslo bakfull etter denne morsomme helgen. Og så uke etterpå så får jeg et kjærlighetsbrev fra Bergen. Et inderlig, oppriktig, dampende kjærlighetsbrev som bare en 18-åring kan skrive. Og så ble jeg så lei meg inni meg, for jeg tenkte... Du må glemme det her, du må glemme meg, for jeg kan ikke føle det her for deg. Og da satte jeg meg ned og skrev real name, egentlig sånn fra begynnelse til slutt. Fader, så kult! Wow! For en drøm! Tusen takk, Anneli. Jeg er kjempeletta, for at jeg så at hun gleda seg over låta. Disan ble jo egentlig starta av en gitarist som ville starte et band. Han slutta for han skulle være med i et sånt millionplateprosjekt. Og så sto Kim og Jonne igjen alene. Vi tre hadde hele tida trua på det her. Og det var noe mellom oss tre som ikke alltid var der med de andre. Og én spesielt sa at nei, den type musikk kommer aldri til å selge i Norge. Og vet du, jeg trodde jo på det. Og gudene vet, hva gjorde jeg for noe? Jeg tenkte at jeg skulle prøve å tjene meg opp litt penger og reise rundt jorda, og så skulle jeg finne ut etterpå hva jeg skulle gjøre. Ja vel? Ja, nei, du, vi har fått tilbud om platekontrakt fra Polygram. De er veldig interessert. Og i det øyeblikket så skjønte jeg at det var alvor. Det var så veldig surrealistisk, fordi at... En ting var at vi skulle endelig gi ut en plate, og så hadde vi en hitsingel. Og på et tidspunkt så hadde vi 2 eller 3 låter inne på topp 20, som var liksom hitlista samtidig. Og bare det var jo altså, det var jo fryktelig deilig, for det var jo det jeg ville. Jeg ville jo synge. Der. Takk. Sånn. Simone. Når du står på scenen, så er du så himla kul. Som menneske så er du bare veldig inkluderende. Du lot meg jo sove ut i dag. Det var en veldig vakker ting. Det er ingen andre jenter som har gjort det før. Og...
kan forstås på flere måter. Det var sånn noe rød meg, tror jeg. Sangen jeg skal synge, jeg tror den var sånn på topp 5 på CD-spilleren gjennom hele ungdomstiden min. Og fremdeles. Det er Smooth Escape. Dig, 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 dig. Smooth Escape. Og det er en sang som jeg fremdeles så glad i. Skrev den da jeg var på besøk hos familien min i Indonesia, min tyrkisk familie. Jeg kjeder meg sånn. Jeg hadde lyst til å dra tilbake til Oslo og gå på head-on og danse og flørte og drikke drinker. Så da satt jeg meg ned på rommet til lillebroren min med gitaren hans og skrev Wanna stay out till late. It's Friday night. Put that funky dress on. Leave the working week aside. Put that funky dress on. Musikk-crush på deg nå. Hun sa at hun fikk en crush på meg musikalsk. Og det er jo det beste måten å få crush på meg. Det er jo der jeg utleverer meg selv i musikken. Ja, det var så deilig å se Alexander gjøre Smooth Escape. Han er så deilig på scenen, for han er så lidenskapelig på scenen. Jeg følte at Alexander så meg. Og på en veldig positiv måte. Og det gjør så godt. Tjomo, tusen takk, Britt. De siste dagene så føler jeg at jeg har kjent meg igjen i en god del ting. I flere av dere, da. Og det synes jeg gjør så godt. For ofte så er man så alene. Og av og til så føler man seg som den eneste som tenker sånn, eller føler sånn, i bransjen, da. Derfor er det så utrolig kjekt å høre dere fortelle ting som jeg kjenner meg igjen i. Og da føler man seg straks litt mer normal. Og selv om jeg har veldig lyst til å være spesiell, så er det godt å føle seg normal. Mm. Du er ikke normal. Du er et veldig originalt menneske, altså. Du har jo mengder av generøsitet og selvopptatthet, som alle artister bør ha. For jeg vil gjerne synge denne sangen for deg. Og jeg vil gjerne vise at du passer for meg. Jeg har denne følelsen å stole på når alt bare floker seg. Jeg har blitt ganske sterk nå, og takknemlig det er jeg. Jeg lurer på om jeg liker denne versjonen her best, jeg. Ja, det var fantastisk. Det er så fantastisk at dere alle sammen har tatt disse sangene og gjort de helt om til dere sine. Og nå tenkte jeg at vi skulle bare dra og gjøre en av mine nødvendige favorittbeskjeftigelser, nemlig rolig. Og så bare... Ja, ah, elg. Nå bonder vi. Vi stopper litt. Nå er jeg bare helt mistet hele flowen. Unnskyld, gjorde jeg noe gale? Nei, da. Er dere klar? Vi er veldig samkjørte. Ja, særlig Øyvind. Ja, særlig Øyvind. Sånn. Ja. Sånn. Sånn. Og så sender den tilbake, ja. Nei, ikke sånn rundt den. Nei, sånn da. Ja. Sånn. Jeg må ikke synke i det hele tatt. Jeg skjønte ikke hvor jeg var henne rytmisk. Hvor skal vi nå? Nå tar vi ikke den ned. Ja.
Jeg blir med deg hvor som helst. Du kan gå ned litt grann som meg. Ja. Drar deg helt frem, da. Se, så nydelig! Elg i solnedgang! De to guttene i Stabbur de samarbeider skikkelig. Elg er jo naturens mann, og Alexander Rybak kan skjønne det. Ja, men det helt, da var vi i livet. En dance with a stranger. Ne. Alexander og Elg får skikkelig rute. Ja. Som låtskriver og tekstforfatter og komponist, så er det her svære greier, altså. Å høre disse her flotte artistene gjøre det som jeg har vært med på å lage. Og det er jo en bekreftelse på at jeg har gjort noe rett, kanskje opp til flere ganger. Så fin du er, Simone. Vakre prinsesse. Wow. Tusen takk. Velkommen til bords igjen på det her siste økt på Simone-dagen. Øyvind, har du på deg Dance with a Stranger-skjorta? Det er det for deg. Det er så fantastisk. Vær så god, sett dere. Vi skal ete godt, og vi skal kose oss. Og, let you entertain me. Hva skal vi spise? Vi skal altså spise fylt svinenakke med røyka jarlsbergost og purre, og skysaus og ovnsbakt potet. Yes, herregud. Og så skal vi snakke om hvor vanskelig det er å være popmusiker. Ja. Ja. Simone. Jeg er litt nervøs. Men det er helt ok. Hvis det bare var en ku som man kunne ta bort der. Tenk på kong Harald. Det er sånn gære. Tusen takk. Som Saya gjorde av Tattooed on my mind, var hårreisende deilig. Men jeg har hørt rykte nå da, om at det skjer ting. Ja, det er, og en av grunnene til at det ikke er så vanskelig å snakke om det, er jo at vi i overført musikalske betydning er jo på dateren, har jeg sagt. Ja. Vi har jo lagd en plate med D-Sound nå, under andre premisser. Enn sånn som det var før det ble slutt. Du vet hva Neil Young har sagt om suksess? Hva har han sagt? At suksess det er å fortsette. Hei, ja, har han sagt det? Det må vi skåle til. Det må vi skåle til. Skål. Nå er din dag, Simon. Og vi treftes jo for lenge siden. Så jeg visste at du var en spesiell jente, men... Så spesiell har jeg ikke visst at det var det. Og når jeg gikk gjennom teksten, så passet han jo veldig godt for meg. Som har vært opp litt sen i kveld og ja, suttet litt i bar og ikke ville legge seg. Og... Den heter ganske enkelt Last Night of Rock'n'Roll. At det her kommer fra deg, Øyvind, det er bare... Nå skåler jeg rett og slett for meg selv et lite øyeblikk. Gratulerer, Simone. Tusen takk. Tusen takk.
Hva syns du om den, da, jenta si? Vet du, akkurat nå så vet jeg nesten ikke hva jeg skal si. Jeg føler meg som et sånt bløtkokt egg som du kakka hål på. Tusen takk, Øyvind. Jeg begynner å få en følelse av at den musikken som jeg har vært med på å skrive, den er nok større enn meg selv. Så Last Days and Nights ble jo ingen kommersiell suksess. Og akkurat mens det sto på, så var jeg veldig lei meg for det. Det ble jo en turné, ikke sant? Og jeg hadde jo samlet sammen et band til det her. Det var ikke så mange som kom på den turnéen, på disse konsertene. Jeg ble skikkelig lei meg. Og vi hadde spilt på åpningen av Studenthuset i Volda, Rocken. Og så husker jeg ferga på vei til neste spilljobb. Og jeg kjente hjertet mitt holdt på å briste. Jeg var så lei meg. Og så åpnet jeg Dagbladet, og der sto det et eller annet litt sånn halvveis nedsettende om meg. Og jeg hadde ikke lyst til at gutta i bandet skulle se meg gråte. Og så sendte jeg hele gjengen ned under dekk for å kjøpe svele. Sånn at jeg kunne gråte. De løp ned under dekk. Jeg bare gråt så fort jeg bare kunne. Når jeg kjente at fergemotoren sakka ned, så bare tørka jeg fort tårene, bare pudra over. Og så kom de med svele, smilte, og så dro vi videre og gjorde neste spilljobb. Jeg tenker på det er jo helt en sinnssyk fin låt da. Men du tenker rett og slett at ja, det var de fem minuttene, men nå er det noen andre fem minutter. Det virker som du er veldig kritisk til deg selv, da. Og så virker det som du har en annen god ting i livet ditt. Og det er å ha en partner i livet som deler samme lidenskapen som deg. Vi gjorde jo, han produserte jo den soloplata med. Men jeg merkte det var ikke så. Når han var uenig med meg, så ble jeg sur på han. Og når han ikke tok seg tid til ting, eller når han snakket kanskje ikke fullt så hyggelig til meg, så i studio så dro vi jo hjem, og så var jeg fremdeles sur på han. Det var fryktelig utrivelig. Og det at vi overlevde den plata, hadde jeg jo egentlig utgangspunktet aldri trodd. Men når ungene sover, så tar vi oss et glass vin, åpner Mac-en, og så sier han, du, hva syns du om den biten her? Og så lager vi en sang, og så har vi det koselig. Så deilig. Men da er det vår sang. Da trenger ikke det, og da tenker ikke vi, Kelly Clarkson, eller hva som helst. Da tenker vi bare, det her var fint. Mm. Den beste samproduksjonen vi har gjort, det er barna våre. Syns jeg. Selvfølgelig. Don't you know, some feelings never seem to let go. Oi, oi, oi. For en ære. Så deilig. Tusen takk. Og her er hjertebank nå, etter at Sigvart avsluttet med Ambitions. Jeg har alltid egentlig hatt veldig store ambisjoner. Jeg har vært stor kvinnskal inni meg. Og samtidig fryktelig usikker. Og i dag så har dere bidratt med å gjøre meg litt mer sikrere og en fryktelig glad person. At jeg får lov til å være i det fellesskapet. At dere har gjort det dere har gjort. Og fader, altså, det her er så bra. Det kjennes så godt. Jeg vil bare si skål for oss. Skål for dere. Tusen takk fra hele mitt hjerte og hele min sjel. Skål for deg. Takk skal du ha. Ready? Always. I can't get you out. Det er noen sånne øyeblikk som er bare helt ubetalelige, helt unike. Det har overgått fantasiene mine over hvor bra en sånn dag kunne være.